hos Pivino vi stolte av vår tidløse danske design, den solide kvalitet og de mange gjennomtenkte løsninger. Skapene har en enkel og elegant glassform med ramme i hvit, sort eller rustfri stål. Vinskapene med en zone holder en stabil temperatur og perfekte til langtidsoppbevaring av både rød, hvit og rosévin. Med vinskap i to zoner så kan du være ekstra god med venner og familie. Du vil ha serveringsklar hvitvin og perfekt temperert rødvin. Det dempbare UV-frie lys fremmer ved vinen både sikkert og på en elegant måte. Hyllene i massiv eiketre sikrer at vinen din aldri er lenger vekk enn en enkelt håndbevegelse. Vinskapene kan bygges inn eller stå fritt i rommet. Hos Pivino fremstiller vi vinskap til både erverv og private. Vi har skap som rommer fra 22 og opp til 320 flasker. Vi gleder oss til å vise deg alle våre elegante løsninger, og vi er helt sikre på at vi har et skap som kan oppfylle nettopp dine behov.